Jeg liker å kjøre når karten er litt løs, men han vil jo at han skal sitte for at det går fortest. Men jeg liker ikke når det er for mye grep. Vi sliter litt med problemer med grep og temperatur i dekker og litt sånn forskjellig. Men vi ligger helt ok an, men vi ønsker jo selvfølgelig å sitte mot toppen av ballen. Vi kjørte sommercup i starten av ferien, og da hadde vi mye utfordringer, men vi avsluttet der med en seier. Og så var vi 2 uker på ferie, og etter det så var vi nå helgen. Forrige helg så var vi og kjørte trening med driftebil. Jeg kjører jo da drifting i klassen Pro Tour, og det er jo egentlig helt motsatt av dette her som vi driver med nå. Og der driver jeg og få bil til å slippe bak og sladde mest mulig. Og mye turtall, mye røyk. Og her på go-karten så er det helt motsatt å få det til å slippe minst mulig og få det til å gå fort rundt banen. Jeg har alltid ammunisjoner om å vinne og ta seieren, men vi får se hvordan det går. Jeg satser på at vi skal finne litt farten utover dagen i dag og i morgen. Lykke til. Takk skal du ha.